Ja. Så hva skjer av verden? Hallo. Hallo, og velkommen til dagens vlogg. Dette er da vlogg nummer 6. Og neste siste dag. Jeg har bursdag i dag, og jeg ble vekket sånn cirka klokka 10:30 eller noe. Og da kom Lily og mamma inn på rommet mitt med masse gaver og pannkaker med jordbær. Men jeg var veldig trøtt etter gårsdagen, så de bare gikk ned og spiste. Mens jeg kom ned litt senere, og så spiste jeg maten min med de. Jeg føler meg veldig, veldig dårlig fortsatt. Og er egentlig veldig syk. Men jeg tenker å dra til byen nå med Lily og mamma. For jeg har veldig lyst til å gjøre noe på bursdagen min. Og selv om jeg er syk, så får jeg bare gå. For jeg har ikke lyst til å ligge hjemme hele dagen når jeg er bursdag. Og få vite at Nora har vært på besøk, og så har hun kjøpt Oreo til meg fordi jeg var syk, og hun sier skikkelig synd på meg, og jeg bare... Jeg har akkurat vært borte, og jeg sa til hun at jeg skulle være hjemme hele dag og bare ligge i senga, og så sendte jeg en snap da at jeg dro ut, fordi at jeg ville ikke ligge hjemme hele bursdagen min. Men, og så hadde hun ikke sett snappen, så hun dro hjem til meg med gave, jeg fikk skikkelig dårlig samvittighet, men... Jeg ringte hun da, og hun sa det var helt greit, og at jeg bare skulle kose meg med den, og morra, så ja, jeg har vært den beste venninne, altså, herregud, hun er så søt. Inn, og så bare plutselig hadde jeg fått så sykt mange snaps. Herregud, dere er syke. Wow. Dagen, du er helt unik, og YouTube-kanalen din er dritbra, og... Yeah, vi skal se på Dance Moms. Jeg skal spise gelé med vanillesaus. Lily mauler vanillesaus. Men nå skal jeg bare lufte litt. For den siste tiden så har jeg egentlig bare slappet av og chillet. Jeg har sett på litt YouTube og spist masse digg. Og nå skal jeg avslutte dagen med Dance Moms med Lily. This weekend's over. Your whole representation of ALDC might be over. Could be. Is a Native American inspired number called Tribal Council. I put Mia in the lead. She can handle the stunt work, but can she give us the emotional execution? I want to see Cher! Come on! Akkurat nå så ligger jeg bare i senga til Lily og må egentlig gå og legge meg, men jeg orker ikke. Jeg er så sliten. Da har jeg kommet meg inn på mitt eget rom. Jeg har funnet fram halspastiller. Det er veldig kjipt å tenke på at det er ett år til neste bursdag. Og jeg hadde tenkt at denne bursdagen skulle bli den beste bursdagen ever. Og så bare ble jeg syk. Jeg fikk jo dratt på kafé og kommet meg til byen og... Det har vært perioder i dag som jeg har vært skikkelig glad og hatt det dritbra, så det er veldig bra.
Men jeg var kjempe, kjempe, kjempesliten og veldig trøtt. Og ja, men jeg gleder meg til å sove. Og i morgen har Lille bursdag, så det blir en bursdagsdag i morgen. Og det blir kjempebra. Vi skulle egentlig på Peppes i dag, men gavekortet vårt hadde ikke kommet i posten, så da blir det i uka, men det går bra. Jeg gjør sånn hele tiden. Jeg er så god for. Så ja, jeg håper alle har hatt en superfin dag, og tusen takk til alle som fortsatt gidder å se på vloggene mine, og som fortsatt gidder å gi thumbs up, og fortsatt gidder å kommentere, fordi, ja, ja, dere skjønner sikkert hva jeg mener, men... Tusen takk for at du så på, jeg håper du likte den. Hvis du gjør det, gi den et thumbs up. Gjerne kommenter og subscribe. Forresten, jeg fikk 1100 abonnenter i dag. På en uke har jeg fått 100 abonnenter, og jeg bare... Ja, herregud, dere er helt syke. Tusen millioner takk. Dere er best. Bye!